Ja, fra Heli. Vi har to stykker som sitter oppe i skogkanten ved Flatåsen. Det er sånn. Det er sånn, Victor, at du sitter i skogen med fangen din ennå? Nei, han er det i nærheten av oss nå, eller? Ja, det er nede mot sjøen i forhold til der hvor dere er nå. Ja, det har hørt. Vi får prøve å guide oss når vi går ut av bilen her nå. Heli, det er Victor. Hvor langt unna oss er det? Ja, jeg ser ikke vi dere samtidig, men det sitter to karer, ser ut som for oss, sammen inne i krattskogen der sånn. Så skal jeg prøve å zoome litt ut og så se om vi ser noen enheter. Har du noe klart å posisjonere på et kart til oss, Heli? Ja, skal vi se. Hvis 09 får en UTM, så kan vi jo prøve det med 0574814 6600810. Kan du omsette det til noe for patruljen, 09? Da står det 0574814 og 6600810, stemmer det? Ja, første skulle være 0574814. Siste var riktig. Kan du gjenta første del av UTM-en, var så helt sikker der, Heli? Ja, et lite øyeblikk skal vi se. Det er altså i hvert fall fra Sandoveien så går ja, Flatåsen tar av fra Sandoveien. Da ser det ut for oss som han går 90 grader opp først, og så skal han 90 grader inn til høyre igjen langs med jordet, og så får han skogen på venstre sida. Og akkurat ved første bolighuset, der er det opp til venstre, opp i krattet der sånn. Ja, så få UTM-en en gang til 09, og så skal vi kjøre ned igjen til krysset der, så kan du guide oss derfra. Ja, her kommer UTM-en 0574809 6600818. Kan du eventuelt finne adressen på det huset de er i nærheten av 09, så venter vi bare på svar nå. Kjør nedover. Ja, for det står en patrulje langs med Sandoveien blålysene på. Og hvis den fortsetter utover, så er det en avkjørsel opp til venstre. Ja, det er 09. Dere kjører tilbake nesten helt ned til Sandmoktveien, Victor 38, der dere kjørte opp. Når dere kommer ned, og nesten ned på Sandmoktveien, tar dere inn til venstre. Følger den veien ca. 160 meter. Og så svinger da kommer dere til et hus. Og det første huset da får på høyre hånd, rett inn i skogen på venstre hånd, for det huset skal det være. Ja, kan ikke du bare guide oss via G-polen og komme ned til krysset her nå snart? Jeg kan gjøre det, Victor, bare jeg kan ikke se at bilen deres er i bevegelse ennå.
Ja, Victor, fra Heli nå ser jeg deg. Hvis du er med blålys i skogkanten med jorde på høyre hånd og skog på venstre, skal du bare fortsette nedover mot sjøen. Ja, vi hører på dere vi nå. Så får du en 90 grader til venstre der, og så en ny 90 grader til høyre, og da skal du ta en vei som går inn til venstre langs skogen, så du får jorde på høyre hånd. Ja, dette er i hvert fall stor sannsynlighet at dette er fylkene vi leter etter. Det er jo rett ved det siste punktet. Ja, nå skal du ikke så langt før du skal stoppe, så vi er omtrent ved første byggen her. Er de opp mot skogen eller mot sjøen? Ja, du har fått bra kurs, bare fortsett fremover. Her er det bom. Da kan dere stoppe der, og så er det opp til venstre i terrenget. Det er nok litt bratt der, men 2 mann som sitter sammen oppi der. Ja, nå er de oppmerksom på dere, så nå trekker de litt lenger oppover i terrenget. Men Victor, dere har fin retning der. Er det mulig å få en patrulje opp på baksida som fanger dem opp litt opp i boligfeltet der da? Den bilen på veien må snu. Dere må snu, så kjør opp grusveien til toppen, så presser vi dem oppover. Hva er det? Er det der Alfa Toner her? Da er de oppe i boligfeltet på oversida. Det er ikke noen annen bilvei som går opp i boligfeltet. Den nærmeste bilvei er der Alfa Toner her, så det er med og der må holde utkikk nå. Er de langt unna Toner? Ja, her er godset. Det er gjerningspersonene. Ja, mann. Hele du vet meg, jeg bare fortsetter oppover. Ja, fortsett oppover og opp i boligfeltet der. Så hele er da disse gutta mellom Victor og Åse Alfa Toner nå. Victor, hardt høyre, hardt høyre. Fin retning der, Victor, fin retning. Ja, Victor, hardt høyre. Nå befinner de seg hardt høyre og ser ut som de trekker nedover i terrenget. Der har du fin retning. Nå er de 30 meter foran deg. 30 meter foran deg, fin retning. De er på vei nedover. Hvis det er patruljen, så fanger de opp i svingen ved Flatåsen der, sånn vi er på vei ned der. Og da har de splittet seg. Victor, du er rett. Nei, de er fremdeles samlet. De er nede ved veien igjen nå. De er nede ved veien igjen, og de har krysset over veien. Krysset rett over veien. Alfa trener, nå må dere kjøre ned igjen. Vi holder på. Victor Trassa, kontroll på 2 sekunder. Ja, det er veldig bra.
Alfa trening 98. Svarer. Disse kjører ned til bilen vår, da står med blålys ved en bom. Så kommer jeg med han ene, så skiller vi disse. Det er polakker. Ja, det er mottatt. 105 kommer også til sted og kan ta med seg en av dem. Sånn sirkus hvor faremål fra Sandbukveien for å komme til dere. Veien er Sandoveien under 15. Ja, hørt. U05, det er 09. Svarer. Ja, kan ikke litt organisert sånn at vi samler all godset og ordner opp med alle disse fornærmede og får litt oversikt over saken. Over. Jo, det kan jeg godt forsøke. Jeg tar mest nok Victor sikkert har mye bedre oversikt på det enn meg. Under 5, det er ikke kreft. Svarer. Ja, jeg tipper disse gutta har kjøretøy i nærheten. Kan du gjenta? Jeg tipper de har et kjøretøy i nærheten. Ja, det hørt. 0 Victor 38. 0 i svaret. Så ligger det et lass med smykker og sølvtøy. Ja, det har vært.